gnist for gnist. Snøen på Mariakis hjerte. Mariakis kjøtt. Hokkaido-natta gul og svart. Der kanten slutter, begynner Mariaki. Riskorn for riskorn tetner himmelen rundt Mariaki. Hørte du Mariaki som falt? Første snøfall, himmelen blomstrer når Jaki våkner. Sommernatt i Sapporo, når Jaki drømmer om vinter i Kongo. Når Jaki og skyggen av når Jaki møtes i nedslaget. Kort dag, kjølig blå, en strofe bærer Mariaki til seier. Kirkeklokka i Vikersund ringer for Mariaki. Snøfnugg for snøfnugg klatrer Mariaki opp i himmelen. Mariaki var her mens vi sov. Han vekket oss ikke. Bok, fink, høst, løv, jan, bok, løv, små under Mariaki. Kom nærmere, roper Mariaki til K-punktet. Sakopane, Mariaki og en kjøttmeis på bommen. Mariaki letter, skituppene gnistrer mot himmelmørket. På hoppukas
syvende dag våkner Noriaki. Nord, sør, øst, vest, i midten svever Noriaki. Noriaki utspent, et klesplagg til tørk, blafrer i vind. Hoppkanten finnes ikke. Hopp, Noriaki. Min første reise til Hokkaido gjorde jeg da jeg var 7 år. Jeg reiste alene. Ingen visste at jeg var der. Ingen merket at jeg var borte. Hele reisen foretok jeg drømme på gutterommet mitt. Siden har jeg gjestet øya med gjennomgangen. Jeg vender alltid tilbake. Jeg har reist over hele øya, sett vulkanfjellene og fuglelivet på kysten. For 10 år siden besøkte jeg Shimokawa for første gang. Tettstedet ligger nordøst på øya og har i underkant av 4000 innbyggere. På mitt andre besøk i Shimo fikk jeg en 3 kilos kirsebærbære i Sanduelta. Noriaki hadde tunnet fluen jeg fanget med. Det tok en halv time å ha det fisket i land. Shimokawa er en hang til å fostre spenstige fjærlette mennesker. Her er Noriaki født. Og jeg er født på samme breddegrad som Noriaki, men på den andre siden av jordkloden. Under den årlige Mikoshi-paraden bæres krettdrager gjennom Shimos gater for å drive onde ånder ut av tettstedet. Mine onde ånder drives også ut. Hvert år reiser jeg fra stedet, føler meg renset, lettere, lysere, befritt. Med Shimokawa som kraftsentrum har Hokkaido beveget sine jordplater, krøpet over de sibirske slettene, over de finske sjøene, over Østersjøen og Värmland, og helt dit Hokkaido har flommet inn i rommet mitt og fylt det med veier, vulkaner, kystlinjer, fugler, dyr, snø, kaféer og stillfall.
Øya har blitt en del av meg. Jeg har blitt en av øyas beboere. Under jordskjelvene forsvinner folk under jorda, og øya virker meget forlatt. Før jordskjelvene kommer ensomheten, sorgen. Folk holder seg innendørs, mister besinnelsen. Er ikke annet enn sjelden gløtt av forskremte ansikt gjennom gardinsprekkene. Men når våren kommer, og kirsebærtrærne knopper snøhvite blomster, får menneskene pusten tilbake. Sykkelhjulene begynner å spinne igjen. Forelskelsene skyter til lynløs. Og enslige guttunger står til knes i elva og smiler hemmelig smil. Når Jake har flyttet herfra for lenge siden, men i likhet med meg selv, vender han alltid tilbake. Noen ganger bærer jeg Noriakis ansikt som en maske. Andre ganger er det han som bærer mitt. Noriaki er skyflyver. Jeg er poet. Jeg skriver Noriakis ord. Noriaki svever mine. Begge forsøker å finne.